Skal den sparke? Se! Se! Vi har funnet et hus. Å, faen! Ikke le av meg! Der er gjerdet. Er det på noe på gjerdet? Og så er det enda et lite hus. Wow! Ikke le av meg. Og så er det en sykkeldingels. Og så har vi... Reina sin. Koppegreie. Det er shorts! Det er sånn der, du bare klipper de sånn. Sånn shotglass? Ja! Shotglass? Ja! Det var enda et der! Hvor? Hæ? Der, og så der er huset vårt. Grace! Teite gjæredritt. Ikke mob. Der er huset. Er det ikke fint? Og så har de veranda-greie. Der er Ina. Herregud, Kajsa, gi faen en firma. Og der er foten min. Jeg er så syk i huet. Jeg fikk bare litt lyst. Hva er det? Hun tok av skallepensel. Men inn i helvete nå, er det?